Jannicke! Ja, ikke spør meg om det samme. Hvor tid lagde du sist et romantisk måltid? At jeg lagde det? Ja. I 1997. Ikke så lenge siden. Jeg lagde middag til han jeg var sammen med i 1997. Den middagen endte i at jeg ble dumpa. Så innmari. Jeg vet ikke om det var på grunn av maten, men livet mitt bare raste sammen. Og den romantiske middagen jeg lagde til han, det var det siste måltid jeg spiste på 2 uker.